Nei da, det blitt tirsdag 17. februar, og forrige uke så hadde altså Coop og Konkurransetilsynet forhandlet seg frem til en liten avtale. De må da selge en viss antall butikker, var det flere eller færre enn du trodde? Det nok noen flere. Bransjen har jo lenge snakket om 50-60 butikker som Coop måtte kvitte seg med. Nå har de forhandlet seg frem til tall på ca. 103 butikker. Mm. Men etter det vi erfarer, så startet jo Konkurransetilsynet med et utspill på at Coop måtte kvitte seg med 150-160 butikker. Så etter lange og nattlige forhandlinger er antallet redusert til 103. Men ikke det likevel, ganske mange butikker da? Coop ønsket vel ikke å selge såpass mange? Nei, de ville helst ikke selge noen. Det er det denne bransjen dreier seg om, er å ha gode lokasjoner. Men for å unngå lokalt monopol for Coop, så må de kvitte seg med så langt 103 butikker. Men for å unngå lokalt monopol på Coop, som du sier, men hvis de da selger for eksempel til Norgesgruppen, hvordan skal man unngå at det ikke blir Norgesgruppen monopol det lokale stedet? Nei, der er jo en kabal å legge for Konkurransetilsynet, for at, nå er det bare to å selge til, i prinsippet er det tre, Bunnpris, Reitan og Norgesgruppen. Og det er klart, i noen tilfeller så kan man ikke Coop selge til hvem de vil, eller den som byr mest. Nei. Så det blir litt av en kabal dette her? Det blir en kabal å legge, så en del arbeid som skal gjøres. Men la oss si de da får solgt 90 av 103. Er det sånn at da er det nei? Eller er det ja likevel? Nei, jeg tror fortsatt de kan forhandle seg frem til 90 er solgt, så kan nok hende at Konkurransetilsynet er fornøyd, stort sett. Du, det den samme fristen som gjelder når det gjelder oppkjøpet av ICA, ikke det? Jo, samme frist som gjelder, så dette her kan bli avgjort så å si mens vi sitter her og snakker. Så... Ja, kanskje det? Og det kan gå helt til meg. Om vi snakker om Konkurransetilsynet, hun godeste Christine Meyer har jo nå kommet med en uttalelse om at hun ønsker større konkurranse i dagligvarebransjen og ønsker flere utenlandske aktører på markedet. Blir du overrasket av dette utsagnet? Nei, hun har vært inne på lignende tanker før, men problemet er jo at i Norge så er det 4000 butikker. De kontrolleres nå av Coop, ICA, Reitan og Norgesgruppen samt Bunnpris. Så det er ikke så mange steder å gå. Skal de etablere her, så må de sannsynligvis kjøpe. En kjede. Da er vi like langt da. Og da er vi like langt, ikke sant? Så hvis Norgesgruppen mot formodning skulle bli utenlandsk eid, så er det fortsatt bare tre paraplykjeder i landet. Ja. Fire med Bunnpris. Du har gjort et skifte her, Arne. Du har kommet i stolen, og nå skal vi, redaktør, nå skal vi ta for oss nummer 7 og forsida på denne utgaven av dagligvarehandelen. Der står det en som smiler noe innmari. Ja. Jan Paul Bjørke, Kiwi-sjefen. Og det står haler inn på Rema. Ja, selveste Rema. Forrige uke så kom Nielsen-tallet, det er et høydepunkt hvert år, og vi får liksom fasiten på hvordan de forskjellige kjedene har gjort det i det forgangne år, som det heter. Og jeg synes kanskje aller mest spennende var at nå gikk lavpriskjedene opp i 61,8% av den samlede omsetning. Og jeg er så gammel, så jeg husker at vi gikk og lurte på om lavpriskjedene kunne få så mye som 40%. Men nå har de altså ost videre og er på 61,8% for første gang over 60%. Hva tror du er grunnen til det da? Det tror jeg er at lavpriskjedene i stadig større grad fokuserer på det som er supermarkedets spesialitet, nemlig ferskvarer. Hvis du går og ser på de to toneangivende, Rema og Kiwi, så har du kjøtt, du har dagsfersk, fisk, pakka. Du får på en måte alt på disse lavpriskjedene nå. Så supermarkedet mister noe av sitt fortrinn og må jo jobbe som bare den for å finne stadig nye, stadig bedre ting og tiltrekke seg kundene med. Hvordan tror du Rema vil ta opp konkurransen igjen? Etablere flere butikker. Jakte mer på lokaler, bygge flere butikker, kjøpe flere butikker, øke snittomsetningen, som jo er veldig viktig for å få en sunn drift. Så de kommer tilbake. Kanskje du får noen tips i avisa? Det er i hvert fall mye å lese. Alle får masse tips i avisa. Alle får mye tips i avisa. Hver uke. Skal du ha et abonnement da? Ja. Tror du det er noe som ikke har det? Nei. God lesing! God lesing!